Ikke jeg. Men under jo, under underground greia, patcha oss. Så du var klar? Nei, nei. Åh, ikke kjøp meg. Åh, oh my, GG bro, GG. Ja, det står hele tiden at man har nye kills. Se fra nå. Supergamer. Hello, supergamer. Se fra når du er klar, da. Dessuten kunne bare sett. Hvis jeg hadde sagt nei, det gjorde jeg ikke. Ikke altså et headshot, så kunne jeg bare sjekke streamen min. Jeg vet. Si for når du er klar da. Men er du klar? Må bounce rally. Det er ikke med i game engang.
Ah, bra. Jeg har null som ser på skunden som vanlig. Jeg må plukke opp PV-snapperen min før jeg er klar. Klar. Må reloade PV-snapperen min. Fader. Du er klar hvis du ikke har dødd. Fra nå er man klar med en gang man har fått opp alt lutet sitt. Og man må ta det så, så fort man kan lute. Baby, no fine pop. Hæ? Var ikke du klar? Å, herregud, ass. Hvordan var ikke du klar? Ja, men hvis du ikke er død, så er du alltid klar. Du kan ikke bare si at du ikke er klar plutselig. Ja, du skal det. Skifre når du er klar, da. Du kan bare se på streamen, altså, hvis du er lurig. Nå må jeg finne litt skit om jeg kjører der, altså. Det er jævlig irriterende på streamen din noen ganger, altså. Du driver med en skummel. Nei, nå har jeg fått med heavy her, så jeg må begynne å prøve å aimme det. Hva
54. Ja, men du har sett det her siden dag tidlig antagelig, da. For den streamen her har vært i 45 minutter, og den andre streamen har vært i 34, den var til 4, og for 4 timer siden, den var til i 23. Så du har en eller to timer. Kan skitmatte gjennom beina? Come on, chicks, bli med. Come on, chicks, bli med. Come on, come on, come on. Vi river her av klærne. Hei, ser jeg opp i snu. Og moren min kom hjem omtrent. Og sånn cirka, jeg var sånn, ja, bare sånn, bare informasjon, 54 liv. Jeg lurer på hvor du blir da, du forsvinner sånn plutselig. Jeg hittet over 8 headshot. Ah, du livet av, vet du. Og du får ikke jeg livet. Fuck Fortnite! Åh, man venter 38 minutter da. Ja, men da får jeg vel ta livet ut. For det er da runden er ferdig! Det går som sagt ikke har sånn livet. Prøv å kick meg from gamet. Du kunne ha gjort det! Faen. Prøv å kick meg fra party da. Jeg får vel bare bygge 37 fucking minutter, da. Da lukker jeg litt fremme for å si det sånn. Kan skru av på blazeren, er det sprø, eller? Ja, men jeg gidder ikke å skru av og på PlayStation. Skal jeg skru av og på PlayStation, da lukker jeg hele programmet.